Ja, vi skal ta resten av notatet knyttet til introduksjon av metodikken. Som jeg sagt før, så nå blir det jo innmari mye nye begrep på kort tid. En rekke nye begrep, men vi har noe hele våren på å arbeide med inn på da, så det skal vel gå bra etter hvert. Men ikke fortvile om det blir liksom vel mye nytt nå til å begynne med. Vi skal se litt på de punktene her, forhold til internkontrollen. Vi skal se litt på dette med angrepsvinkel, et eksempel på det, hvordan vi kan redusere omfanget av kontroller eller revisjonshandlinger dersom vi bygger på internkontrollen. Vi skal se nærmere hva som ligger i begrepet test av kontroller og substanskontroller. Substanshandlinger heter det nå. Gulden opererer i læreboka fortsatt med begrepet substanskontroll. Det heter substanshandling i god revisjonsskikk. Og så skal vi så ta en liten oversikt over god revisjonsskikk til slutt da. Dere har jo revisor som bok allerede kjøpt, sant? Så ta den med i forelesningen heretter. For vi kommer ganske tidlig til å begynne å arbeide inn den. Så gjør det ganske tidlig. Ok, forhold til internkontrollen var jo spurt om tidligere her. Og det er tre, altså vi snakker om at revisor har en plikt knyttet til internkontroll. Og den består av tre ting. Det ene er på en måte at du skal sjekke at regnskapet er ordentlig. Sørge for ordentlig og oversiktlig. Skal liksom kontrollere at selskapet sørger for ordentlig og oversiktlig registrering og dokumentasjon av regnskapet. Det er jo fort gjort da, vanligvis i forbindelse med årsregnskapsrevisjon, som vi kan komme tilbake til. Enten så er et regnskap der, eller så er det ikke. Den andre plikten revisor har, det er knyttet til formuesforvaltning, skal sjekke at selskapet har skikkelig formuesforvaltning. Og det tredje, som er en litt sånn vag paragraf, det er at revisor skal bidra til å forebygge og avdekke misligheter og feil. Altså økonomisk kriminalitet, for å si det sånn da. Det er plikta, men så har ni, ja, for å oppfylle plikta, så sier revisor da, nei, revisor sier gulden, BPG, det står for gulden sin lærebok, at revisor må opparbeide kunnskap om kontrollmiljø, liksom hva slags kontrollmiljø er det? Er det kontroll eller får alle styre som de vil? Nødvendig kunnskap om ledelsens risikovurderinger. Nødvendig kunnskap om informasjonssystem og kommunikasjon. Nødvendig kunnskap om kontrollhandlinger som er i rutinene. Og nødvendig kunnskap om ledelsens overvåking av kontroller, om de følger opp om disse kontrollene blir fulgt eller ikke. Vi skal komme tilbake til dette sånn etter hvert. Så sa jeg til dere, når det gjelder dette med å sjekke kvaliteten eller skikk ordentlig regnskapsføring, så er det ofte sånn at oppfyllelse av plikten vil til en viss grad, særlig i mindre bedrifter, skje gjennom revisjon av årsregnskapet. Dersom selskapsledelse ikke har oppfyllt sin plikt, så vil det heller ikke være noe reviderbart årsregnskap å revidere. Du finner jo ganske fort ut hvordan tilstanden er. Har man for eksempel avstemt banken, har man ført av sjur momsoppgjør og levert momsoppgjøret på rett tid og alt sånn, så du finner ganske fort ut om det første punktet er oppfylt. Når det gjelder formuesforvaltning, så står det at det revisor bør sjekke der, det er blant annet om selskapet har rutiner som sikrer fullstendighet av inntekter, og at selskapet har rutiner som sikrer at alle kostnader er gyldige. Dere har jo hatt litt internkontroll tidligere, i, blant annet i regnskapsorganisasjonsfaget, men jeg bruker ofte å si at hvis vi har bedrifter her, så består bedrifter av to ting som går ut. Det går ut varer, eventuelt tjenester, hvis det er det de selger. Så går det ut penger. Og inn tilsvarende så får man varer og får man penger. Og man får varer og tjenester. Og gode rutiner, det går jo da ut på når det gjelder salg, altså at du alltid Dette har jo med fullstendighet av varesalg å gjøre. At du har rutiner som sikrer at hver gang du selger en vare, går en vare ut av virksomheten, at du har rutiner som sikrer at det kommer penger inn. Og da er jo hele salgsrutinen viktig, ikke bare selv at du får levert varen, men også at du leverer og selger varer til kunder som kan betale for seg. Hvis ikke, så går det dårlig med selskapet. Kan kanskje regne med å ha null i tap og krav, men man bør jo minimere at så finnes det. Så det er viktig at man har kontroll på det her. Husker jeg selv fikk levert sånn paraffin, jeg har sånn paraffinovn hjemme. Fikk levert paraffin i november, og ikke kom det noen regning.
Og så ventet jeg da til over nyttår, i januar, så ringte jeg han, er det noen leverandøren, og sa at han hadde vært hos meg, og i november og fylt paraffin, og så ble det helt stille i andre enden av telefonen, og så det stunden så spurte han, hvor mange liter var du fikk? Så der var ikke den rutinen på plass, kan vi si. Sånn? Og det er nok en del sånne tilfeller at det kan glippe. Så det er viktig. Det jeg ser nå er at sånn som håndverkere og sånn er jo mye flinkere til å på en måte sikre det her. For du legger merke til at når håndverkere har vært på besøk hos deg, så kjører de ikke med en gang. Men de sitter i bilen og fyller ut hva de har levert til, og hvor lenge de har jobbet og alt sånt, slik at de har grunnlag for fakturering, og det er jo utrolig viktig. Da. Andre veien, at hver gang det går penger ut, at det er for varer og tjenester som gjelder virksomheten. At det ikke er private ting. Og at man har gode rutiner som sikrer at man kun betaler det. Jeg har en kompis som driver med sånn kursvirksomhet, og han sier at han har ikke tall på hvor mange ganger et nytt selskap har betalt både fakturaen og purrefakturaen. Altså hvert senere betaler det, så betaler de fakturaen, og så betaler de ja, men det purrefakturaen også. Og da er det jo noe som ikke stemmer med en eller annen plass. Så får han en jobb med å tilbakebetale da. Så det er viktig å ha dette på plass. I tillegg så er det viktig å ha god fysisk sikring, altså låsing og gjerder og ja, skikkelig sikring fysisk. God forsikring, og da gjelder det ikke bare brann og sånn, men også for eksempel avbruddsforsikring. Og så må du ha gode rapporteringssystem som rapporterer hvordan det går. Det bør revisor undersøke. Og bør dokumentere at den har gått gjennom det her som en del av plikta i paragraf 5.2, 5.1, andre ledd. Jeg husker en gang, jeg drev jo som revisor i 20 år, jeg hadde sånn internkontroll selv da. Altså alle som er medlemmer i revisforeninga, eller alle revisorer egentlig, også om de ikke er medlemmer, for da er det Finanstilsynet som gjennomfører kontrollen. Men i løpet av en seksårsperiode, skal du ha kvalitetskontroll av arbeidet ditt. Da kommer en kvalitetskontroller på besøk hos meg som var en dag, og så ja, og så får den igjen, og så fikk jeg en rapport da. Og i en av rapportene så husker jeg fikk litt kritikk for at på en fiskebåt ikke hadde sjekket fullstendighet av salgsinntektene. Jeg mente jo at jeg hadde gjort det, for at når det gjelder fiskeri så har du jo sånne fiskesalgslag som du plikter å levere til. Og hvis da det som var bokført av salgsinntekter i selskapet stemte overens med det som oppgavene fra fiskesalgslaget ga, så mente jeg at da var jo alle inntektene inne i hovedboka, inne i regnskapet. Og jeg mente jo egentlig at risikoen for at de skulle stikke og levere fangst i Danmark eller Island eller hvor måtte være, var relativt liten da, men han måtte vel ha noe å skrive, så jeg bare nikket på hodet og gikk videre, nær sagt. Men som eksempel, men det er viktig i hvert fall at du har gått igjennom og dokumentert at selskapet har disse rutiner på plass. Ja, så har du også dette med, jeg nevnte jo også dette med bidra til misligheter, men det er en litt sånn vag paragraf egentlig, men du må i hvert fall vite at den er der. Men i tillegg til plikten, så har revisor også en rett til å bygge opp internkontrollen. Han kan bruke den, og det er klart at i et stort selskap som Statoil eller sånt, som har god internkontroll, som har skikkelig rutiner, så forventer jo dem at revisor bruker benyttelse av de rutinene de har, i stedet for å gjøre jobben en gang til. Og poenget er at dersom revisor har identifisert interne kontroller som medfører at kontrollrisikoen er lav eller middels, så kan de planlegge og teste kontrollene for å oppnå bevis for at de har vært effektive. Spørsmålet er da hvilke internkontroller som er aktuelle for testing i en rutine, og til det kan jeg si at det er først og fremst signaturpunkt. Der det ligger signaturer, dem er aktuelle for å teste om har fungert eller ikke. Vi skal ta et eksempel. Tenk deg et selskap som i regnskapsåret har hatt et varekjøp på 100 millioner fordelt på 1000 transaksjoner, og revisor ønsker å kontrollere varekjøpet for regnskapspåstand gyldighet. Han har da egentlig to metoder å velge mellom. Metode A, kun substanshandlinger, eller metode B, kombinasjon av substanshandlinger og test av kontroller. Hva kalles dette for noe, de metodene der? Jo, det er dette som er angrepsvinkel. Sant? Miksen av test av kontroller og substanshandlinger.
da den der så vi vel sist på mandag. Den mixen av test og kontrollene, og bruker firkanten noe helt annet altså. Test og kontroller og substanshandlinger, og da er det jo sånn at hvis internkontrollen er dårlig, så gjennomfører du kun substanshandlinger. Er internkontrollen god, så gjennomfører du mye test og kontroller, men du skal alltid gjennomføre litt substanshandlinger, slik at den her skjer oppå, ikke ned i nullpunktet. Så det er det som er valget av angrepsvinkel. Og hvis dere gikk tilbake til fjordata, så hadde der trukket en konklusjon om valget av angrepsvinkel. For der sto det at på grunn av dårlig arbeidsdeling, så velger vi ikke bygge på internkontrollen, men gjennomføre kun substanshandlinger. Det sto en plass på side 5 i dette planleggingsnotatet. Eller den overordnede revisjonsstrategien heter det nå. Den overordnede revisjonsstrategien. Metode A. Tenk deg at du velger ut 200 innkjøp, det er ganske mye da. Men det eksempelet her, det bruker for å illustrere på en måte hvordan vi kan redusere omfanget av revisjon, dersom vi bygger på internkontrollen. Tenk deg nå at du velger ut 200 innkjøp av de 1000, og så tar du forskjellige store, men også noen tilfeldig, uavhengig av størrelse, og kontrollerer selv om de er gyldige, det vil si vedrører virksomheten. Dette er en substanskontroll, hvor du selv kontrollerer substansen. Hvor du selv kontrollerer substansen, at den er til stede. Hvordan gjør du dette? Jo, varekjøpet er en debetpost eller en kreditpost. Varekjøp er en debetpost som vi kontrollerer primært for gyldighet, og det er nettopp det vi skal kontrollere her. Og da er utgangspunktet hovedboka, kilden i hovedboka. Du starter på kilden, eller på hovedboka. Du kontrollerer fra transaksjon, og du kontrollerer da fra transaksjon, bilag, mot mottatte varer, pakksedler. Og der har vi en sånn 80-20-regel som sier at ved at du nå har testet de 20 store, så har du kanskje klart å teste 80% av varekjøpet, altså 80 av 100 millioner. Det er sikkert en regel dere har hørt om i andre sammenhenger. Sant? Du velger ut, hvis du konsentrerer dem store, så vil du, selv om du bare velger ut en andel på 20%, så sjekker du likevel det 80% av hele innkjøpet. Så legg merke til at substanshandlinger, de er vanligvis beløpsbasert. Altså du, på en måte, du prøver å kontrollere mest mulig av saldoen, og da prøver du å kontrollere størst beløp. Metode B, den går ut på at selskapet har en godkjenningsrutine, som går ut på, står det to ganger her, at, i hvert fall uansett, innkjøpssjefen skal godkjenne alle inngående fakturer mot mottatte varer. Du velger å bygge på kontrollen, og må derfor teste om den fungerer effektivt, og da velger du ut, tenker jeg, 50 tilfeldige transaksjoner, og legg merke til at da snakker vi om tilfeldige, da går du ikke basert på beløp, men du velger bare tilfeldige, for din jobb nå er å sjekke om kontrollen har fungert, ikke nødvendigvis beløpet på transaksjonen, men om kontrollen har fungert, og da er du ikke beløpsorientert, men du velger bare tilfeldig. Og så kontrollerer du at innkjøpssjefen har utført kontrollhandlingen og kvaliteten av denne, og for de 50 foretar du selv samtidig en substanshandling, eller substanskontroll kan vi kalle det her, fra bilag til mottak. Det kalles gjerne for en kombinert test, eller en dual purpose kontroll, hvor du tester både substansen og kvaliteten på internkontrollen samtidig. Men så kan det være også at du da velger ut 10 store innkjøp og kontrollerer selv om de er gyldige for å dekke opp denne her nå substanshandlingsbiten her nede. Gjør det likevel uansett, for du vil ta og føle på ting uansett, og så gjør du litt av det likevel i tillegg. Hva er dette test og kontroller for noe? Altså, hva er det vi egentlig gjør da? Jo, test og kontroller har som formål å framskaffe bevis for at foretaksrutiner er fulgt, og at interne kontroller har vært effektive i hele perioden, slik at revisor vurdering av kontrollrisikoen som lav eller middels underbygges. Altså bekreftet at kontrollrisikoen er lav eller middels. Alternativt til test og kontroller, det forutsetter at den interne kontrollingen ikke er utført, det vil si at kontrollrisikoen er høy, og da gjennomfører du kun substanshandlinger. Det står substanskontroller, men det heter substanshandling nå i god revisjonsskikk.
Du, så du kan velge, altså som sagt da, bare å legge den her på 100% der. Du må undersøke at handlingen er utført og kvaliteten på den utførte handlingen. At utført kontrollerer valget gjennom signatur, og dersom signatur ikke foreligger, så må du da gjennomføre en observasjon eller en forespørsel. Rekkefølgen er at du identifiserer en kontroll som ønsker testet, for eksempel innkjøpssjefens godkjenning av inngående faktura, og så tester du om kontrollen har vært effektiv. Og hvis den har det, det her ser bra ut, så kan du forutsette at kontrollrisikoen er lav eller middels, og omfanget av substanskontroller blir lavt som planlagt. Dersom svaret er nei i forrige spørsmål, så må du utvide granskingen, for eksempel kontrollere større antall faktura, for å kunne konkludere med at KR er lav, eller middels, eller du kan bare droppe og bygge på internkontrollen og utvide omfanget av substanshandlingen. Når det gjelder kvalitet, så er det jo ikke sånn at alle kontroller kan etterprøves. For eksempel kontroll av mottatte varer mot pakkseddel, det kan jo bare gjøres akkurat i det varen mottas. For i neste øyeblikk så er jo varene gått inn i varelagret og blandet seg med alle de andre varene, så det er vanskelig å vite når, om det har vært noe avvik akkurat ved mottaket. Så det er ofte vanskelig å teste i ettertid, men det er klart at nå kan det jo til en viss grad testes da. Det er klart hvis du har et varelagersystem der det avdekkes få avvik ved varetelling, så er jo det en indikasjon på at kontrollen med varemottak knyttet til pakkseddel og sånn, stemmer overens. Så det er klart at varelagertellingen gir jo en indikasjon på om ting har fungert eller ikke. Det skal vi komme tilbake til. Etterprøving er ikke noe bevis for kvalitet. For det er klart at dersom ingen feil ved transaksjonen, vil selv mangelfull internkontroll være tilfredsstillende. Det er klart, stort sett så går jo ting bra uansett om du internkontrollen fungerer eller ikke. Så det at ting er rett, trenger ikke være noen indikasjon på at internkontrollen har vært god, men det kan jo bare være at lett sett ting går stort sett bra. Det er lettere å finne bevis for at kontrollen ikke har virket enn at den har virket. Det er lettere å finne avvik enn på en måte de tilfellene der den har vært tilfredsstillende. Du har grunn visshet om det her kun dersom internkontrollen har avslørt avdekket feil. Man kan jo da sende igjen noen falske fakturer eller noe sånt for å sjekke. Men det er jo kun der som internkontrollen har avdekket det her, at du faktisk kan være sikker på at den har fungert. Så det er viktig at alle transaksjoner hele perioden skal være med i utvalget. I små bedrifter så er jo revisor til stede kun en gang i året, altså ved årsoppgjørsrevisjon. Han venter til hele regnskapet er ferdig, før han reviderer sånn ut i februar eller mars. I større bedrifter så er det vanlig at hvis du tar januar der og desember her, så er det vanlig at revisor har en såkalt interimsrevisjon, sånn i september-oktober. For å avlaste litt arbeid i årsoppgjøret, så må han gjøre litt underveis da. Og da avlegger han et besøk. Og det han gjør da, det er å revidere alle perioden fram til besøket sitt. Og ved årsoppgjørsrevisjon så tar han da for eksempel å ta resterende måned oktober til desember, og kontrollere dem ved årsoppgjørsrevisjon. Men han passer på at den har fordekt hele perioden. Også er det viktig å fordekt hele perioden dersom det har vært endringer i internkontrollen. For eksempel nytt regnskapsprogram eller ny ansatt og sånne ting. Da må han også passe på at den har testet internkontroll separat for hver delperiode. Og så har du ledelseskontroller kontra transaksjonskontroller. Altså ledelseskontroller, det vil si hvor flink ledelsen er for eksempel til å følge opp resultatet. Til å følge opp nivå på varelagret, omløpshastighet på varelagret, nivå på kundefordringer, nivå på leverandørgjelda si, bruttofortjeneste og sånne ting. Jo mer bevisst ledelsen er på sånne ting, jo mer kan jo du bygge på det, og det er klart at du kan jo da gjennomføre mindre transaksjonskontroller, for at du har på en måte gode ledelseskontroller som overvåker det hele. Så de er også viktige, altså dette inngår jo i det generelle kontrollmiljøet, og det er jo innmari forskjell. Noen ansatte eller noen dagledere har jo full kontroll og kan svare direkte på svarene dine, og andre vet jo ikke
Jeg er innmær spent på hva som kommer ut av regnskapet, altså følger jo ikke med i helt tatt på det som skjer underveis da. Mens andre, det er jo å følge opp liksom, hva er omsetningen hele tiden, og følge opp hvordan ting går da. Det er et eksempel på rotasjon i læreboka til Gulden. Med rotasjon så menes at du for eksempel ett år går, tar internkontroll, tester internkontrollen av salgsområdet, neste år varekjøp, neste år lagerområdet, og så roterer du. Så du tar ikke alle tre hvert år, men du tar ett hvert år, for å si det sånn. Og så roteres det. Vet du ikke hva en vugge til gravtest er? Det sier vel seg selv. Da går du gjennom en, for eksempel en salgsorganisasjon fra den starta, fra ordreseddel og til den er betalt. Går gjennom hele rutina fram til den er betalt. På engelsk kalles det for walkthrough test, at du går gjennom, altså følger gjennom hele. Hvis du gjennomfører sånne walkthrough tester, eller vugge til gravtest, så anses det også være en test av kontroll. Altså den kan inngå som en del av den testen kontrollene som du gjør. Men det, du gjennomfører sjelden mange sånne walkthrough-tester, la oss si kanskje 5 stykker eller noe sånt. Bare for å sjekke at rutiner fungerer. Og for også at du blir kjent med rutiner og lærer den å kjenne. Så hva er substanshandlinga? Formålet er å redusere oppdagelsesrisikoen til et så lavt nivå at revisjonsrisikoen blir akseptabel. Husker dere revisjonsrisikomodellen som vi så på sist? Revisjonsrisikoen er en funksjon av iboende risiko, gangen kontrollrisiko, gangen oppdagelsesrisiko. Hvis du skal ha et visst nivå på den, for eksempel 5%, og hvis du da plutselig oppdager at kontrollrisikoen går opp, da må oppdagelsesrisikoen ned for at du skal opprettholde samme revisjonsrisiko. Og hvordan får du ned oppdagelsesrisikoen? Jo, måten å få ned oppdagelsesrisikoen på, det er å gjennomføre et økt omfang av substanshandlinger som vi ser på nå. Jeg kommer sikkert til å si det mange ganger. Men det er viktig når dere svarer til eksamen at dere argumenterer, resonerer via denne modellen. For eksempel, typisk spørsmål til eksamen kan være at hva skjer dersom du oppdager at internkontrollen har vært dårligere enn antatt? At den var ikke så bra gjennom test og kontroller, så finner du at kontrollrisikoen var ikke lav, den var faktisk høy. Og den dårlige måten å svare på da, det er å gå direkte på det, og så sier man at ja, det gjør at vi må øke omfanget av substanshandlinger. Den lure måten å argumentere på, det er følgende tankerekke. Da sier du at i henhold til revisjonsrisikomodellen, så må, dersom kontrollrisikoen går opp, så må oppdagelsesrisikoen gå ned, dersom du ønsker å opprettholde samme revisjonsrisiko. Måten å få oppdagelsesrisikoen ned på, er gjennom økt omfang av substanshandlinger. Skjønner dere forskjellen? I stedet for å gå rett på og si at ja, her må vi ha mer substanshandlinger, det er for så vidt korrekt det, men det er, du går litt for mye direkte på. Argumenter via revisjonsrisikomodellen, slik som jeg nettopp sa. Det vil dere score på. Ok, substanshandlinger henger jo litt ihop med det dere hadde i høst knyttet til verdsettelse, nemlig substansverdi. Altså det er på en måte en verdi du kunne ta og føle på, substansen i selskapet. Når vi skreller bort, altså... Ja, når vi skreller av en clementinskalle, så er vi inne på substansen. Sant? Altså på en måte det du kan ta og føle på. Formål, det er å redusere oppdagelsesrisikoen til et så lavt nivå at revisjonsrisikoen blir akseptabel. To hovedgrupper, analytisk og detaljkontroll. Analytisk har vi gjort mengder av, i hvert fall ikke mengder, men i hvert fall gjort en del av, knyttet til bruttofortjeneste i fjordata. Det var en typisk analytisk kontroll. Vi brukte også analytisk på en par andre områder. Det var jo en analytisk analyse, overordnet analyse, men vi brukte også analytisk kontroll detaljert på en del revisjonshandlinger, for eksempel for husleie,
Sånn, der vi tok, fant ut at husleia var ikke lik 12 ganger månedsleia, men 11. Vi brukte det på arbeidsgiveravgift og feriepengene knyttet til, til lønnen. Fordelen med dem, det at de effektive, utfyllende og nyttige, gir et overblikk, men de ofte ikke tilstrekkelig, for de er ikke nøyaktige nok. De går ut på at du har en forventningsverdi, for eksempel en bruttofortjeneste på 15%, og så sammenligner du da med den virkelig. Effektiv, men mangler altså presisjon. De er innmari nyttige, og det, altså, jeg har jo ofte jeg har fått presentert regnskap der jeg bare ved å beregne bruttofortjenesten skjønner at her er noe som er helt feil. Før jeg begynner revisjonen, så vet jeg at her er noe som må rettes, eller så er selskapet konkurs. Altså hvis de har så lave bruttofortjenester som dette, så er selskapet konkurs. Jeg fant for eksempel en gang ut at det var et selskap som butikk som plutselig hadde innmari lav bruttofortjeneste. Og det var, grunnen var innmari enkel når vi bare får avstand mot leverandørgjelda, så jeg fant ut at grunnen var at de hadde bokført en stor inngående faktura to ganger. Sånn, det var liksom et kjøp, to måneders kjøp, så på en måte var bokført, var helt ubevisst, men var bare sånn slumsefeil, bokført to ganger. Og da hadde jo de 14 måneders forbruk dem i stedet for 12 måneders forbruk, sant? Eller varekjøp da. Så det kan være så enkle ting som sånne ting, men du oppdager det ganske fort. Detaljkontroll av transaksjoner og saldoer består i å sammenholde transaksjonen saldo med det underliggende realøkonomiske forholdet. For eksempel sjekke at transaksjonen har substans, innhold, noe du kan ta og følge på i stedet for bare luft. For eksempel den KPMG-saken fra Tyskland, hvor det var fakturert til et ikke eksisterende tysk selskap. Eksterne vis har høyere bevisverdi enn interne. Inspeksjon, revisor, gransker selv dokumentet videre, det er vanlige. Og når det gjelder forespørsler, så kommer jeg inn på dette med eksterne og interne bevis. Man stoler mer på eksterne bevis enn interne, og det gjør jo for eksempel at forespørsler til leverandører og kunder kan ofte ha høy bevisverdi. Og tilsvarende også en bankbrev fra en årsoppgave fra, sendt direkte fra banken til revisor har høyere bevisverdi enn dersom du får den årsoppgaven når du er hos klienten. Kontrollberegninger, gjentagelse av rutiner eller kontroller er typisk. Du kontrollerer at det som de har fått er det samme som du mener. Når det gjelder rekkefølgen her, så er det sånn at du først gjennomfører analytiske kontroller og deretter detaljkontroller. Innenfor hva var 0 og 1 og 2 her da? Nå er jeg kommet til 3. Det blir springende, vet du, når vi startet mandagen og avslutter i dag. Ja, 0 var jo at ledelsen legger frem regnskapet, sant? Og 1 var jo revisors planlegging. DOR, den overordnede revisjonsstrategien. Og så var 2, det var jo revisors forhold til internkontroll. Og nå kommer vi da på revisjonsplanene for hvert enkelt område. Og da revisjonsplanene går rett og slett opp en opplisting av de revisjonshandlingene du skal gjøre på hvert område. Her har du de 8 punkter som, eller 8 områder som Gulden opererer med. Etter at revisjonsfaget ble redusert fra 20 til 15 studiepoeng, for litt siden, dere er andre gang i Molde har det. Ny rammeplan. I Trondheim så kjører de det første gang i år, reduksjon til 15. Så har vi tatt ut finansområdet, likvideområdet og driftsmiddelområdet. Jeg kommer til å si kanskje litt om det, men det er da definert ut. Og i tillegg har man også definert ut statistikk. Største parten av statistikken, for å si det sånn. Så vi konsentrerer oss om de øvrige områdene. Og den indelingen vi gjør er samsvaret med den som er gjort i læreboka til Gulden. Og det handler jo om på en måte å hvis du skal revidere alt sammen samtidig, så blir det for uoversiktlig. Så du må på en måte få det ned på håndterlige enheter og ved å dele inn i områder. Driftsmiddelområdet, likvid.
Ja, tatt bort. Kostnadsområdet er fortsatt med. På en måte, tanken er at du skal ha med deg alt som har med varekretsløp å gjøre. Salg, varekjøp og lager. Og i tillegg skal du ha med lønn da. For det er jo såpass viktig også. Når ledelsen legger frem regnskapet, er dette dokumentert med saldobalans og hovedbok. Hvis du tenker tilbake til fjordata nå, så fikk dere saldobalansen på side 20, sant? Og så fikk dere regnskapet på side 7 med 1 million i overskudd før vi begynte å revidere. De legger frem det regnskapet, og så påstår de regnskapspåstander. Det vi gjorde da, at vi fordelte samtlige konti over på områder, revisjonsområder. Og hvis vi har gjort jobben skikkelig, så skulle det på side 20 på en saldobalanse deres der, så skulle det ha stått et områdenotat foran hver enkelt. Lønn og salg og sånn foran hver enkelt konto, som henviser til området som den kontoen var behandlet på. Sant? Og hvert område har sin seksjon i arbeidspapiret, og lengst frem i hver seksjon så finnes det et hovedskjema, lead schedule eller hva det kalles, som på en måte viser alle kontoene som vi har revidert på den seksjonen. Og dette er likt uansett om du da har dokumentert revisjonsarbeidet ditt på papir eller i form av PC, så er det sånn at på en måte går det inn på området, så kommer det først opp hvilket konto som er sortert under området, og som da er revidert på dette området. Og så er det gjerne referanse fra hovedarket og tilbake til arbeidspapiret der du har gjort jobben din. Men det er ikke så viktig, for oppbyggingen her er avhengig av hvilket selskap du måtte jobbe for. Altså det vil være forskjellig. Men vi har noe som heter Descartes, som er et revisjonsprogram, vare, som revisorvinningen leverer og har og selv. Det kan hende vi litt senere i kurset skal gå litt inn på og se hvordan det fungerer. Illustrere litt med det. Men det spiller ingen rolle for deres læring og metodikk, for den er den samme uansett om dette dokumenteres på papir eller elektronisk. Så er det sånn at dere får beskjed av og til. Basert på denne rutinen, kommer forslag til revisjonshandlinger eller skriver en revisjonsplan for området. Det kan dere få. I en eller annen variant. Delvariant eller hovedvariant. Men det som er viktig for dere, altså jeg har tenkt litt på dette. Men i Trondheim i går så kom vi på et bedre navn, og det er på en måte at egentlig revisjonsplan er en slags oppskrift på revisjonsplaner. Oppskrift er kanskje bedre enn oppbygging da, men så etterpå. Senere så kommer vi kanskje til å kalle det her for oppskrift for et revisjonsplan. Og da er det litt sånn, de to første her er på en måte, jeg skal vise dette her nå for dere. De to første er egentlig, jeg er litt i tvil om hva som skal komme først da, om du først på en måte basert på en internkontrollkartlegging, skal teste kontroller først, eller analytisk først, men jeg synes av og til det er ofte greit å starte med noe analytisk uansett. For på en måte å få overblikk, også før du eventuelt går inn og tester internkontrollen. Så tester du internkontrollen dersom du har valgt det som retning, og så bør dere ha følgende oppskrift, at dere først får dere primærpåstand, altså varekjøp, gyldighet eller salgsinntekt av fullstendighet, deretter se på periodisering eller verdsettelse, og til slutt se på sekundærpåstanden. For det er innmari uheldig for det. Om du liksom setter i gang, for eksempel hvis du skal revidere salgsinntekter, og så begynner med gyldighet som er sekundært, da bør du starte med fullstendighet, så bør du nevne bare sekundærpåstanden helt til slutt. Vi skal nå se på eksempel på det. Husk akkurat de fem punktene mine. Oppskrifter. Nå har du oppskrifter anvendt på salgsområdet, salgsinntekter. Ja, og hva er transaksjonen der? Salg, kredit 100, kundefordring, debet 100, sant? Ok, vi er her. Nå snakker vi om salgsinntektene først. Fem trins. Oppskrifter. Start med analytisk. Det var det vi gjorde i fjordata også. Startet analytisk, vi tok bruttofortjenesten, og den sa oss at den var mistenkelig høy for maskinvare. Samme her, dreng bruttofortjeneste, dekningsbidrag så detaljert som mulig, og sammenlign med tidligere år,
kalkyler innhent forklaring på Wesel avvik, det en analytisk. Så vurderer jeg test og kontroller, så jeg tenker at i dette tilfellet her så ikke test og kontroller vurdert. Altså vi har valgt en angstvinkel uten test og kontroller, kun substanshandlinger, men ta det gjerne med i hvert fall i min huskeliste. 3. Hva sto det på siden foran? Punkt 3. Ja, primær, ja. Salgsinntekter som vi nå ser på, sant? Det en kreditpost, og primærpostene Jeg står her også. Sant? Fullstendighet, sant? Primærpostene i fullstendighet. Ta fullstendigheten først. Og da står det her. Kontroller tett nummerserie for ordresedler i en gitt periode, og kontroller at det er utstedt utgående faktura for alle ordresedlene, og at fakturaseriene er registrert i regnskapet. Kontroller tett nummerserie for utgående fakturer i regnskapssystemet. Altså fullstendighet. Hva neste i henhold til oppskriften med? Periodisering. Skal vi se da. Gå gjennom en del større utgående fakturer i kreditnoter like før etter årsslutt, og kontroller at det er bokført i korrekt periode. Her starter du med utgående fakturer, og så sjekker du at de er bokført i rett periode. Koordinere med tilsvarende arbeid på innkjøpsområdet og lagerområdet, eller det er egentlig bare lagerområdet, men kontrollere med tilsvarende på lagerområdet. Det skal jeg komme tilbake til når vi kommer til lager. Altså, du gjennomfører nemlig mange av de samme transaksjonstestene, periodiseringstestene, både på salg, varelager og varekjøp. Men det er viktig at du ikke gjør jobben dobbelt, da, men ta hensyn til det du allerede har gjort på varelager, for eksempel. For du treffer på akkurat de samme transaksjonene, og det trenger du ikke finne dem fram en gang til. Hva var 5 da? Sekundærpåstand. Litt rart da, når vi har en sekundærpåstand og faktisk kommer på 3 punkt, men vi kan ta det siste først. 5C. Og dette illustrerer jo indirekte kontroller. Indirekte kontroller. Ta det med, bare som en sånn liten sånn bisetning, eller i hvert fall ta det med uansett, slik at du viser at du faktisk har tenkt over gyldighetskontrollen. For der står det, regnskapspåstanden gyldighet kontrolleres for øvrig gjennom kontroll av regnskapspåstanden eksistens for motposten kundefordringer. Vi sjekker ikke gyldighet for seg, vi sjekker det gjennom en eksistenskontroll av kundefordringer. Så jeg har tatt med 2 ting til her, som er litt sånn spesielle ting som man må passe på. Foreta en detaljert kontroll av utvalg utgående faktura for å påse salgsinntektene til riktig utregnet og korrekt mot prisliste. Den går faktisk på en annen enn en målsetning som vi ikke har vært inne med enda. Jeg sa at det kommer flere påstander. Og for resultatet så har vi i tillegg til fullstendighet, gyldighet og parisering, så har vi også en som heter nøyaktighet. Vi kommer tilbake til den, men jeg tok ikke alle sist. For dette, de 3 første er de viktigste. Og så har vi faktisk en til også. Men da er vi ferdige altså. Det er ikke flere. Det står for klassifisering. Altså korrekt konto. Altså at er det telefon, så skal ikke det gå på reisekostnader. Eller altså, ja. At det er klassifisering. Og så har vi 5B. Kontrollerer stikkprøver av kreditnoter utstedt på grunnlag av returnerte varer, feilleveranser eller annet gyldig grunnlag. Det er også en gyldighetstest da, knyttet til salgsinntekter. Det er jo egentlig en debitering da, for det er egentlig en debitering av salgsinntekter. Ok. Kundefordringer da. Her har jeg alle 5 oppskriftspunkter på en side. Hvordan er det med klokka nå forresten? Ja, begynner å nærme seg. Vi kjører 3 kvarter, gjør vi ikke? Så vi får se hvordan det blir mot klokka 2 da. Det blir kanskje en liten sånn 20 minutter på slutten. Litt av pause da. Samme oppskrift. Analytisk, test og kontroll, primær, verdsettelse, sekundær. Men når det gjelder analytisk her, så er det ikke bruttofortjeneste, men det er en analyse av kundefordringsmassen. Skjønner du? Altså, husk at de hadde kundefordringer på 600 000 i fjordata.
Da ser du på den, hvordan ser det å ha 600 000 i kundefordringer ut i forhold til en omsetning på 13-14 millioner som han hadde. Ja, kanskje greit nok, det tilsvarer halv måned eller noe sånt. Ja, rimelig kanskje. Men da må vi sammenligne med tidligere år. Hvordan er kundefordringsmassen nå i forhold til tidligere år? Hvis den har ligget på 500-700 000, og så plutselig spredt opp i 1,2, så skjønner jeg at her er noe galt. Eller hvis den plutselig er nede på 200 000, så er det også noe feil. Du starter analytisk, hvor er noe å finne her? Testa kontroller. Ikke vurdert. Og så skal vi se på 3, 4 og 5 etter et kvarters pause nå. Ok. Ja. Mangler et minutt eller noe sånt, men det får vi våge seg.